Jeg sitter og spiser gulrot. Er det godt med gulrot? Mhm. Hva du heter for noe, du? Lars-Ole. Lars-Ole. Og du heter? Kent Rune. Og du heter? Bjørn Vidar. Bjørn Vidar. Og sitter dere bestandig og spiser gulrot her oppe i traktoren, eller? Nei. Klopp. Dere er ikke det. Hva sier pappa når dere har, og mamma når dere har så mye, blir så mye rask gulrotrask oppe i traktoren, da? Hva sier dere på det? Er det artig å kjøre traktor? Ja. Skal dere bli bok? Det er der, kanskje. Oi, blinker det her? Ja. Ja, det gjør det. Hvordan får dere til det, da? Nå er det bort. Skal dere bli bonde av dere når dere blir stor? Ja. Ja. Og kjøre traktor? Ja.